De fleste har vel hørt om den norske grunnlovens paragraf 2, den såkalte jødeparagrafen, som forbød jøder innreise i landet. For å påvirke det norske publikum så utga Wergeland en rekke pamfletter, men også to diktsamlinger. Det var nok diktsamlingen Jøden som fikk størst betydning i forhold til å påvirke den norske opinionen. Med denne diktsamlingen så ville Wergeland særlig påvirke følelsene til sitt publikum og åpne hjertene så å si, for toleranse og medmenneskelighet. Denne gangen så stemte den opplyste embetsmannsstanden og til og med handelsstanden for endringsforslaget, men til Wergelands store skuffelse så stemte bøndene imot. Og Wergeland hadde jo som nasjonsbygger og folkeopplyser særlig idealisert bøndene da, som den norske nasjonens kjernetropper. Men opprinnelig så var det også stor motstand fra de såkalte børskomiteene i de norske byene. Særlig fra børskomiteen i Bergen, som frykta at jødene dels ville utkonkurrere norske handelsfolk, dels ville de være uegnet til å drive jordbruk, dels ville de kunne kjøpe opp konkurstrua norske gårdsbruk og dermed overta norsk jordbruk. Dels vil de belaste det norske samfunnet med tigging og husering. Så jødene var så å si det fleksible fiendebildet. De var et problem enten de deltok i nasjonen eller de sto utenfor nasjonen. I 1935 så valgte Julius Samuel, som var forstander i det mosaiske trossamfunnet i Oslo, å oversette jøden og judinnen til tysk. Det var samme året som Hitler og Goebbels innførte de såkalte Nürnberg-raselovene i Tyskland, som blant annet forbød ekteskap mellom såkalte ariske tyskere og tyske jøder, og utelukket tyske jøder fra en rekke embeder og yrker. Og forskjellen mellom tyske jøder og såkalt arier ble illustrert i denne barneboka her, skrevet av en barnehagelærerinne, Elvira Bauer. Og her ser vi da en framstilling av den ariske nordiske rase med spaden, en bonde som dyrker jorda, og på den andre siden så har vi forestillingen om den rotløse internasjonale handelsjøden med dokumentveska her. Så kan vi jo stille oss spørsmålet, hvordan er det med våre stereotypier om norskhet i dag? Er de fortsatt forankret i forestillingen om den gamle bondekulturen? Knytter vi fortsatt norskhet til gamle myter om blod og jord?